Ja, god kveld og vel møtt til samvær om Guds ord. Og takk for anledningen til oss å avlegge et vitnemål iblant Guds folk. Men før vi leser et Guds ord, skal vi vende oss til Gud i bøen. Himmelske far og frelser, vi vil nytte denne anledningen og til å vende oss til deg og be om at du vil se til oss i nåde når vi nå samles om ditt ord og om arbeidet i ditt rike. Og vi vet at det er stor nåde at vi har vært kallet inn til å være i samfunnet med deg og til å være med i din vingard og gi at dette samværet også kunne være med og fremje din sak på den rette måten. Vi ber i ditt eget navn. Amen. Det har vært litt vanskelig for meg å finne fram til teksten for dette samværet, men jeg lytter jo, når det er så rikt utvalg i den hellige skrift, så lytter jeg å gjøre et utvalg da. Og det er et vers fra Romerbrevet 9, vers 17, så har levt i tankene mine med noen paralleller i den hellige skrift, både i gamle og nye testamentet. Det handler om en veldig viktig sak når det gjelder Guds rike på jord. Til alle tider. Romerne 9:17 i Jesu navn. For skrifta sier til farao, nett til dette reiste jeg deg opp, at jeg kunne syna mi makt på deg, og at navnet mitt skulle vært forkynt over hele jorda. Jeg tror jeg leser det en gang til, sånn at vi får det helt med oss inn i medvetet vårt. For skriften sier til farao, nett til dette reiste jeg deg opp, at jeg kunne syna mi makt på deg, og at navnet mitt skulle vært forkynt over hele jorda. Det er jo underlig å tenke på at her får farao en veldig god attest, egentlig, for han har vært innblendet i et tilhøve slik at Gud har fått vise sin makt, ikke bare over farao, men over atskillig andre mennesker, både i eldre og i nyere tid, og jeg imellom meg at dette her ordet da avslører jo noe som Gud har for seg til alle tider, og at han kunne sagt at dette ordet da står jeg ved fremdeles, og det er godt å tenke på at det er noe som er sikkert i den tilvære som vi nå er en del av. Og det er en vismann som har sagt at livet må leves fremleis, men det må forståes baklengs. Det er jo et filosofisk utsagn, så for så vidt så kan det jo høres litt svevende ut til å begynne med. Men når vi tenker på det, så er det sant både i menneskelivet generelt. Tenk på de som går på skole, for eksempel. Ikke minst så de som er opptatt med for eksempel historien. Hva de må gi seg i kast med av det som
de må hente baklengs, bakan ifrån. Og så kan de da gjøre seg opp en mening om hva for et eksempel og hva slags planer de skulle legge for fremtiden. For fremtiden vet en jo egentlig ikke så mye om til å begynne med. Så det et veldig aktuelt ord, ikke minst når vi tenker på den perioden så dette ordet gjelde i menneskeslektens historie. Det var jo gjennom en tilfeldighet at Israels folke havna i Egypt og fikk med myndighetene der å gjøre, men Josef, som først var idla faren, både til hans egne og de som han kom til, tenkte på den situasjonen som han var i når han gikk på Guds vei. Først var de noe fele med han, hans nærmeste. De fant ut at han var så hovmodig at de ville ikke få vel ha han med å gjøre når det gjaldt. Han fortalte om drømmene sine. Dette er jo obligatorisk bibelhistorie, så jeg regner med at det ikke er nødvendig i en sånn forsamling å repeteres Josef sin drøm, eller sine drømmer. Men så kom han i fangenskap i Egypt, og det var ikke stort bedre til å begynne med. Men han er jo et, hvis vi i fremtiden, på grunn av vårt forhold til Guds ord og Guds rike, skulle komme i trangetiden, så vil det jo være veldig trostyrkende for oss å tenke på Josef, hvordan han hadde det, og hvordan livet artet seg i en del av hans livsgjerning. Ikke bare for sin egen del og for familien og slekt hos seg, men også for Guds rike og kyrkjesågo, si eksempel fram til våre dager. Men det er et annet ord også, som peker i samme lei, det samme budskapet, det står i Forkynneren, det første kapittel og niende verset. Det som har vært, er det som skal være, og det som har hendt, er det som skal hende. Det finnes ikke noe nytt under sola. Det var jo veldig godt forklart hos forkynneren og nettopp dette. Så hvis jeg skulle gjøre meg så vidløftig at jeg kom med en påminning til dere, denne ærverdige forsamlingen, så vil jeg da si at det er helt nødvendig, egentlig, for oss som samles til en arbeidsperiode i Guds rike, til å være litt forberedt på det som skjer. For jeg synes jeg har hørt det både her og der, både den og hin, at ja, nå er det så vanskelig, og nå er det så mørkt og så dårlig utsikt, at det bærer så vidt mot det rekke til å fortsette. Litt pessimisme synes jeg det er råd å merke iblant Guds folk i våre dager. Men altså, der er nok, det har hendt før dette, at Guds folk som går på Guds veie, de har lått å gå færest på en annen måte enn andre folk. Her er det underliggende med dette Guds ordet, det er jo at det er
ett människa i förhärdning, så är egentligen tema. Och när ett människa blir att förhärda, då vill jag säga det samma, så att då har de sett sig upp mot Gud, och Gud begynte att behandla dig, människorna, på en annan måte än han har gjort för. Det här var ju i hösten, eller det var i alla fall på i 1999. Sa jag det rätt nu? 1999. Det är ett årstal som har passerat, inte sant? Ja. Då var det en möteserie inne i bedehuset här. Så det var någon som var med i bibelgruppa som arrangerade en mötehelg med lite solida predikanter. Det huskar jag gärna, i alla fall det så är lite vuxna. Det var ju Jan Byxta och Odd Sverre Hove och Norvald Yri och en som jag inte känner på. Men det var alltså fyra stycken, tror jag, eller i alla fall tre. Och när det gällde det där samvare, så var det söndagsförmiddagen. Då var det ett möte här. Det vill säga, mötena var gott besökte. Jag vet inte hur länge det har varit så att det bedehuset här har varit fullsatt i storsalen och fullt långt ut i småsalen här. Det är inte kvar dagen där det är sånt uppmöte och Guds ord är förtjänt här. Själv om tillgången på predikanter är ju förhållsvis varierat. Men det är ju ett moment det också, att det är en stund sedan det var så många som mötte upp i vår bygd. Det vill säga, det var ju nere i Norheim som då, men samlas de Guds ord. Och söndags förmiddag, så då var det ju Olav Höjland som öppnade möte. Och det var Jan Byxta som talade i Guds ord. Och han hade texten ifrån profeten Jeremias. Nej, profeten Esaias var det. Och texten hans, det var förhärdelse, frivillig eller av tvång. Den frivillige eller den tvungne förhärdelse var temat. Och det, texten är då ifrån Esaias 6, när han fick det tunga uppdraget är också att förkynna förhärdning över folket som han levde ibland. Och Esaias, han var ju i en väldigt utsatt position i samtio och säkert också i sitt eget personliga tillhöve. Men det slik handlar Gud den gången i Israels folke, och sån handlar Gud också idag. Så här är både tvungen och här är frivillig förhärdelse i följe Guds ord. Och det som är det märkvärdiga då, det är att Gud, han benyttar som ett arbetsredskap i sitt rike också den tvungna förhärdelse. Så det är underligt att tänka på att Gud kan handla och främma sin sak och främma sitt rike att han sände pålagt förhärdelse och dom över människor. Per enskild personer, släkte, nationer och världens rike. Och det
det inbillar mig att det som är sagt här hos profeten Esaias, det var ju på, ska vi se, jag tror jag har årstalet på han här. Esaias, han kom in i, det stod fram som profet år 769 för Kristi födsel. Och det var i kong Ussias dagar. Och då gick det väl ett par hundra år ytterpå att han stod fram och förkynte den förhärdelse som var pålagt folket i Israel. Då gick det i uppföljning att folket som han hade förkynt för, de var fördrevne ifrån Israels land och var spridd ibland hedningarna. Och Israels rike som nation där uppstod icke efter den dag i historien som så de hade gjort för. Så det var vi snackar om att de arbetar med rötna, säger de stundor, eller säger med stundor när det gäller något så att det är grundigt utfört och så griper djupt i folks nationer och i personliga samliv och i deras förhåll till Gud och de makterna så de var det överledna till. Och det är många vittnemål om detta i Guds ord. Vad det är så föregår. Och det är ett vers hos profeten Jeremias i det 23 kapitlet. Och ja, jag tror jag ska läsa en 2-3 vers. För då för sammanhängens skull. Det är alltså Jeremias 23, vers 13-15. Jo, profeterna i Samaria har jag sett dårskap. De spådde vid Baal och förde mitt folk Israel på villsteg. Jag märker till att det är profeterna detta som hällde på med det arbetet i Samaria. Men jo, profeten i Jerusalem, alltså Samaria, det var ju hedningarnas Galilea som de snackade om. Så det var ju de tidsstammen folk som bodde där. Men det stod inte bättre till Jerusalem heller. Men jo, profeten i Jerusalem har sett gruvliga ting. De driver hor och färmes lygn och styrker händerna på illgärningsmän. Så ingen av dig vänder om från vondskapen sin. De är alla vortne liksom Sodoma för mig och folk i byen liksom Gomorra. Och vad var det som skedde med Sodoma och Gomorra? Ja, det vet mig om. Jag vet inte om jag skulle kosta på mig en historia. De fortäller ifrån i skolestovan i Norrensund för år tillbaka. De hade i bibelhistorien så hade de Sodoma och Gomorra. Tänk på det, att det hade så allvarliga tema för sig i bibelhistorien för småunga eller skolunga. Och så hade läraren spurt när de hade att första gången kollegorna gick med Sodoma och Gomorra. Så ifölje traditionen så spore läraren då för eleverna sina. Visst detta hade varit i Norrensund, tror det att det hade varit det som funnits så många så tidrättfärdiga här? Då var det en
sikkert en kvikk unge herremann som var opp med han da. Ja, sa han, hvis det dette hadde skjedd her, så tror jeg de hadde bodd på Nordheimsio. Det er rettferdige som var igjen. Det var god bibelhistorieundervisning i praksis. Men det viktigste verset som jeg tenker på med dette avsnittet her, det lyder slik, det er vers 15. De får, sier Herren, allhers Gud, så om profetene. Sjå, jeg gjev deg malurt å ete og eitervatten å drikke, for ifra profetene i Jerusalem er gudløsa gjenge ut over alt landet. Dette er så skremmende lesning at jeg tar det en gang til. De får sier Herren, allhers Gud, så om profetene. Sjå, jeg gjev deg malurt å ete og eitervatten å drikke, for profetene i Jerusalem er gudløsa gjenge ut over alt landet. Kan dere tenke dere noe mer dramatisk? Situasjon i Jerusalem? Og hva var det Gud lovde de i belønning for dette? Ja, det var malurt og eitervatten. Og da tror jeg var slikt som fordervet et menneske. Malurt var giftig plante, tror jeg, og eitervatten, det måtte være noe som var like passet til straffedom. Og det som er det alvorligste med dette her, det er jo det at han så gav profeten å skrive dette og forkynne det. Han er den samme i dag, og han handler etter de samme lover, og han har den samme makten i dag som før. Men vi, den profeten som går i tjeneste for de kreftene som her ble avslørt det. Eller, ja, og ikke bare, vi kan si da slik at det er ikke tvil om da at dette, den samme åndssituasjonen som her er avslørt 200 år før Israel ble ført til Babel, den har en veldig klar parallell til den situasjonen som vi ser i vårt land. I dag. Det skal ikke mye teologisk utdanning for å skjønne at det er sant. Du må kunne lese inn i boks, det er godt nok. Hva har vi med dette å gjøre? For vår personlige del. Ja, vi har vel først og fremst med det å gjøre at vi kan ikke si at det her er vi utenfor farezonen og spenningsfeltet. For her, vi har da, vi har partibok i orden, og vi hører til de rette familiene, og vi har, ja, jeg for min del, jeg kunne jo i tankeløse si at jeg er fjerde eller femte generasjon til pietistiske kristne. Jeg kan jo si da, for eksempel. Men da betyr jo egentlig ikke noe. Selvsagt takker jeg for den arven som jeg har hatt som kristen menneske i mine generasjoner. Jeg husker jo farmor mi. Hun var født i 1865 og levde i 95 år, så jeg hadde en del med henne å gjøre, og hun hadde vært engasjert i Guds rikets arbeid
en stor del av livet sitt. Men her er det et spørsmål til oss, den enskilde, hvor vi står henne i vårt forhold til Gud. Jeg vet ikke hvor mange minutter jeg hadde fått til den andakten, men jeg har lyst til å si da at det er ikke synd i det mennesket som fremdeles i denne situasjonen har sin sak med Gud i orden og har stadfesting på ifra hans eget ord i den hellige skrift at jeg kjennes ved deg for du er min. De menneskene er ikke syndig i den situasjonen i dag heller. Og hvis jeg skulle våge meg til å spå, kan jo være risikabelt da selvsagt, men i alle fall for en lekmann. Men jeg tror da at den situasjonen som i dag tegner seg i vårt land, i høve til paralleller på Israels tid, så er nett like, så forsovet. Så kan vi jo lese oss til hvordan det gikk med disse folkene. Og hva var det som skjedde når Israels konger og folket måtte toga av gårde til Babel? Ja, egentlig så var det inn på en ny misjonsmark. Med store opplevelser i samfunnet med Gud, med sterke historiske perioder i samfunnet med Gud, der de fikk se hans makt, sånn at verdens herskerne måtte bite i graset, og til syvende og sist gå inn under dommen. Tenk på han som satt og så skriften på veggen, mene, mene, tekel, ufar sin, så hadde de spottet Gud da de kunne. Og så kom Gud, og så gjorde han ende på han i ett nu. Og da kom fiendeherrene, de hadde da gravet seg inn under bymuren og ledde en stor elv inn, sånn at hele kongeriket, med alt som de hadde hatt til rådvelde i sigutspotting, da røk. Og så måtte det komme nye konger fra andre konstellasjoner, politiske konstellasjoner, som Gud brukte på sin måte til å fremme sitt rike den gangen. Og det samme kan han gjøre i dag. Han har makt, og han har krefter. Han har omsut og nåde til å ta seg av sine i dag som før. Og Guds lov og takk for det. Og lykke til i samfunnet med Gud i kommende dager. Da kan det være spennende å se hva som kommer.